En oppløftende nyhet fra T. Kverneland og Sønner AS. Vår rullestolheis er et helt nytt hjelpemiddel for rullestolbrukere som skal transporteres 2 eller 3 etasjer, enten det er i sin egen bolig eller i et offentlig miljø. T. Kverneland og Sønner AS. 4344 Kverneland. Telefon 04 42 33 22. Velkommen til Bryne og til Norgesmesterskap i traktorpulling 1992, avholdt på Håland Øst søndag 23. august. Været kunne vel egentlig ikke vært stort verre, og det førte til at alle kvalifiseringsomganger måtte avlyses, og alle deltakerne stille da rett i finalen. Her ser vi en del av kjøretøyene som står og venter på at været skal bli bedre, og at finalen skal kunne komme i gang. Heldigvis så det ut som været skulle til å lette, og etter litt pølsespising så begynte det å nærme seg tid for finaleomgangen. Arrangementet var delt opp i 7 klasser, hvorav 1 klasse, pickup-klassen, ikke er offisiell Norges mesterskapsklasse. Og banen den måtte prepareres etter at det hadde vært forsøkt å avholde noen innledende omganger i striregn. Og det belastet da banedekket så kraftig at arrangørene ikke hadde noe valg. Alle kvalifiseringsomganger måtte som sagt avlyses. Og her ser vi den første gjør seg klar i klassen for 2400 kilo. Her er det 4 deltakere. Det er Odd Geir Engelsvold, Odd Erling Klingsheim, Kurt Helgeland og Sigve Dalen. Riktig pådrag og kjøre så jevnt som mulig, og man må ikke utover sidemarkeringene. Odd Geir Engelsvold, han er en gammel ven. Vant her i både i 90 og i 91, kommer fra Kretsbalton. Og der drar han seg ut til siden, og pass på så ikke du kommer utenfor. Kroken bak på traktoren må være maks 50 cm over bakken. Dekkene må ikke være over 32,5 tomme. Og så er Kurt Helleland i gang. Det blir spennende å se hvordan denne 4000 med turbo, hvordan den virker. Han begynner å få litt problemer allerede ved 30-metersverket. Det er løst i vei. Og kommer så vidt over 30 meter. Leder gjør Odd Geir Engelsvold på 67,6 meter. Og der er Sigve Dalen i gang. Kurt Helleland ligger på tredjeplass, 31,87. Den er passiv. Så ligger Odd Erling Klingsheim på ham på 47,8 meter. Det er passiv. Men greier du Oddgeir Engelsvold? Nei, det gjør du ikke. Det blir avklasset på Sigve Dalen i denne klassen.
og nummer 1 og Norgesmester i klassen, Odd Geir Engesvold. Og opp på pallen, nummer 2, Sigve Dahl. Og nummer 3, Odd Erling Klingsheim. Nummer 4, Kurt Helleland. En ganske klar seier altså til Odd Geir Engesvold med 67,6 meter. Foran Sigve Dahl 53,20 og Erling Klingsheim 47,8. En skikkelig applaus for de første NM-vinnerne. Da skal vi ha en oppvisningsklasse, hvor det riktig nok bare er med to biler, men det er denne pick-up-klassen. Pick-up-klassen er ikke offisiell NM-klasse. Det er kun en oppvisning med to deltaker, Jarle Bergene og Per Arndal. Mad Max skal begynne. Og Mad Max kjøres altså av Jarle Bergene fra Kjøpta. Og er i gang. Vi ser at loddkassa glir fremover belastningsvogna. Den skal være helt fremme rundt 60 meters merke, og dette går meget bra. Passerer 40 meter. Og 50, og 60, 67,6 tusker vinneren opp der ingen skal ha det. Og det blir lengre enn det, skal det bli fullkjøla, 80 meter. Og så måtte han gi seg rundt 80 meters merke. Mens Anna gjør seg klar, vil jeg be deltaker i neste NM-klasse, som er klassen inntil 3400 kilo, å gjøre seg klare. Og da er Anna i gang igjen. City 905. Og jeg gjentar at klemmene deles ut av Anne-Margrethe Rosland, formann i teamet BU. Nummer 2, Per Anda. Vinneren for 1-5 og nummer 2 for 2 klemmer. Klassen for 3400 kilo hadde tre deltakere, hvorav Odd Geir Engesvold og Odd Erling Klingsheim og stilte i klassen for 2400 kilo. Den tredje deltakeren i denne klassen, 3400 kilo, det var Martin Kjøtte. Ja, dette går i bra fart. 30 meter, 40 meter, ingen avstemmelse der, 50. Da er Odd Erling i gang. Litt langsommere oppstart enn det Oddgeir Engesvold hadde, men det går helt så bra så langt. 30 meter. Så det blir så vidt over 40 meter. Og det var han ikke fornøyd med, ser vi. Og der kommer det grønne flagget. Og skal vi se da om vi får et nytt pulser. 2900 kilo er det i loppkassa. Det går jevnt og bra så langt. Spørsmålet er om man har nok fart på denne løse banen. 50 meter passerer der. Og 60 meter. Det er
norgesmester Odd-Geir Engelsvold. Full full. Han begynner å nå inn grossist benet til etterhvert Odd-Geir. Nummer to, Martin Kjøtta, 85 meter. Og så nummer tre da. Der røy kløtsjen, det var for mye hestekrefter i forhold til kløtsjen. Odd Erling Klingsheim, 41,17. Det er fremvinnerne i klassen inntil 3400 kilo. Vi har kommet til klassen for inntil 4400 kilo. Deltakerne her heter Odd Terje Friestad, Berge Salte og Thor Erik Nymoen. 4300 kilo er vekten økt. Nærmer seg 40 meter. Nærmer seg 50 meter. Det går igjen så bra, men jeg tror ikke det blir full på begge stanser. Og stanser et sted rundt 60 meters merker. Og da står Kjell Augustad klar med Odd Terje Friestad fra Drøsa. Nå! Nei, jeg vet ikke. Kanskje hun må si. For det var sluttresultatet til Børge Salte. Ja, dette går bra. God fart. Han tydeligvis valgte riktig tid. Første mål er 59,5 meter. Femti meter. Han er over 60, men han greier ikke å være i Friestad. Men det blir avplass på Thor Erik Nymoen i klassen. 62,35 meter ble det på Thor Erik Nymoen. Og nummer 1, og norgesmester, Odd Terje Friestad. 73,30 meter. Nummer 2, Thor Erik Nymoen. 62,35 meter. Og nummer 3 i klassen, Børge Salte. 59,50 meter. Ja, fin applaus da for disse tre. 5400 kilos-klassen hadde også tre deltakere. Disse var Sigve Dalen, Paul Haaland og Ove Martin Fjell. Det er Sigve Dalen, det er Paul Haaland og det er Ove Martin Fjell. Han har fått grønt flagg. Og er i gang. Ja, her er det krefter i massevis, Rudi, og ser. Passerer 50 kilo, 50 meter utenom vinterstopp her i fart, som skal begynne å røyne på. Og greier han sitte. Det ble drøye 65 meter. Paul, klarer du å straffe 60 meter? Hvorfor da? Jeg er det beste av Østlandet. Og der er Paul i gang.
Ja, det går jevnt. Spørsmålet er om det går fort nok. Selv om ikke all hastigheten teller her. 30 meter. 40 meter. Og 50 meter. Det er mindre om 66,15. Dette kan bli spennende. 60 meter. Og vi må ha litt mer. Ove Martin er i gang. Bygdebarnet Ludvig Hunset kjører rallycross i Nederland denne helgen. Mens altså Ove Martin kjører traktorpulling her på Håland. 30 meter. Ja, det går veldig jevnt. 40 meter. Mindre om 70 meter igjen. Det er 20 meter igjen nå. Det begynner å slite litt, men det går fortsatt igjen. 60 meter. Der. Og der stanset det. Sluttresultatet til Ove Martin Fjell. Nummer 1 og Norges mester, Paul Håland. Ja, brett sammen sjekken og putten i lomma. Nummer 2, Sigve Bau. 70 meter ble det på Paul Håland, 66,15 på Sigve. Og nummer 3, Ove Martin Fjell, 60,66 meter. Åttetusenkilosklassen hadde kun to deltakere, Gudmund Dørum og Joar Aamodt. Ja, dette gikk utrolig greit i gang. Lett og fint. Vi ser da om han har valgt riktig gir her. Og riktig turtall. Begynner å putte litt grann rundt 60-metersmerket. Og stopper på drøye 60 meter. Og grønt flagg er gitt. Skal vi se da. Ja, han har kommet halvveis akkurat der til 62. 40 meter. Og dette går bra. 50 meter. Og han passerer gutten døren. Her er han meter. Men greier han fullfull, det er sammen først. 80 meter. Ja, det er fortsatt 10 kraften. Ta 90 meter. Skal vi få dagens andre fullfull? Ja, det er vi. Fullfull på Joar Aamodt fra Gøymedal. I klassen inntil 8000 kilo. Nummer 1 og Norgesmester Joar Aamodt, fullfull. Nummer 2 i klassen, Gudmund Børum, 62,06. I
pausen før superpullerne var det lagt inn et morsomt innslag hvor det da var en konkurranse mellom traktorsykling, en uoffisiell Norgesmesterskap i traktorsykling. Og det var så mange deltaker og dette måtte deles inn i to heat. Det vi ser her er vel trolig neste års, eller kanskje ikke akkurat neste års, men kanskje om 10 år at disse unge guttene og jentene vil stille i traktorpulling NM. Passerer 50 meter der, og det er ikke noe belastningsvann, og det er helt jevnt mellom de to røde traktorene. Så kommer en rød til og en grønn en som drar litt ut av banen. Og så har vi den røde da, med den flotte genseren. Han er tatt ledelsen, og så virker den som den andre røde, begynner å miste avplassen til en annen, og så begynner hun å stoppe på krefter og er gav med sine genseren. Så kommer en grønn en bak der, og en rød en. Denne konkurransen var på grunn av veldig stor deltakelse delt inn i to heat. Og alle fikk premie. Og felles for regelverket med det ordinære NM i traktorpulling, det er at tiden ikke har noen ting å si. Til tross for at det her ikke blir kjørt med belastningsvogner. Superpullerne er delt inn i to omganger, hvorav de som ikke klarer full pull på første forsøket, får et ekstra forsøk på det. Første forsøket det er med 4500 kilo, og det burde være enkel sak for de aller fleste. Nå er 6 deltakere, og 2 av disse kommer helt ifra Brumunddal, så det er virkelig snakk om et skikkelig Norgesmesterskap. Stukket i gang.
Det ble ikke full gull for Bryggen i første forsøk. 92,50 meter for Bryggen. Der ser det ut som det er klart for 3,50 FTP. Med altså ca. 200 hestekrefter som vi fikk opplyst. Dette blir fullt. Da tror jeg det får skje et under. Og under skjer som sagt svært sjeldent. 48,5 meter. Og da gjenstår bare Mad Max i første omgang i trippelfølgerklassen. Der har Mad Max fått grønn flagg. Nå gjelder det å passe på sidemarkeringene. Det går vi fra. Ja, 50 meter er passert, og nå kommer den langt ut på siden. Den drar inn igjen i banen. 70 meter. 79,05 har gått for i gang, og det er jo mer nå. Og det kan gå med Fulton, 90 meter, og Fulton, ja! Klar, og grønt flagg. 92,5 meter må du overskride, og helt Fulton hvis du skal være med til slutt. Ja, det går veldig bra så langt, det gjorde første gang nå, 50 meter, 60 meter. 50 meter. Og der er den i gang. Ja, litt bedre fart nå. Og i bakgrunnen hører vi mini-brekeren driver og starter opp. 3,50 FTP, 40 meter. Har det gått lengre, gjør det det? Nei, det gikk ikke lenger. Han begynte å dra ut av banen og måtte stoppe. Så var det klart for omgang nummer to fra superpullere, og det er her vi får se forskjell på pullerene. Det er her vi virkelig får en sjanse til å se kreftene. Og nå, mine damer og herrer, er det kommet til sammen 7500 kilo, 7,5 tonn opp i loppkassa på belastningsvogna. Der er Ulrik i gang. Og Ulrik kan til bildet av vi ser hvordan disse 7,5 tonnene kommer som en kule. Roger Øgle er også navnet på kjøredoningen. Ja, han kommer igjen. Og fin igjen snart. Thank you.
de løse delene i en pose på kjøpet. Det ble noe over 40 meter. 76,53 meter leder Obelix med. Grønt flagg. Dette kan gå langt. 50 meter. Rådkastrakkerne. 60. Ok, 60 meter der. Nei, vi ser hvor mye tyngre det blir når loppkassa er rett fremme. 78 på matten. 68 på matten. Og dermed er ikke følgen andre. Obelix leder med 76,53. Duggen har 68,10. Og Ugly har 43,60. Velger å gå ut veldig forsiktig. Kanskje ikke så dumt. Kristian søkte veldig over mot venstre i forrige pullet sitt også. Greide å dra seg inn på banen igjen. Samme skjer nå. Passerer 50 meter. 68,10 greide skogen. Og det greide ikke med seg. Det blir like underkant av 60 meter. Og da gjenstår bare en eneste kjøredoning i superpullinglassen, men jeg minner igjen om at vi skal se mini-breakeren i aksjon. Og det er selveste Museum Power med Nils Boma bak rattet. Og så, mine damer og herrer, norsk mester i superpulleklassen 1992 ble Museum Power med Nils Boma og Trond Medrumø. På andre plass, Obelix Leon Spangeland. På tredje plass, Suggen fra Brumunddal, 68,10 meter. På fjerde plass har vi Mad Max, 59,80. Og vi har alt i alle bergene som kom frem der. På femte, den sterke outsider, Ugly, 43,60. Herman Skretting. Og på sjette plass, 350, SBB, også fra Brumunddal. Da var vi kommet frem til slutten på NM i traktorpulling 1992. Neste år kanskje dette blir en ny klasse. Det er en minipuller, foreløpig den eneste i landet. Og på denne lille oppvisningen her bruker han 15 liter metanol. Fotografer på Bryne var Arild Helgeland og Tine Gårdsø. Og dette programmet er gjort mulig med økonomisk assistanse fra AS Norske Skjell og til Kverneland og Sønner AS. Da vil vi bare på vegne av ETV og arrangørene ønske velkommen tilbake til Bryne neste år til Norgesmesterskap i traktorpulling 1993. En skikkelig applaus for Carl Sofusengen og hans minibreker. Han fortjener en klem av nå.
En oppløftende nyhet fra T. Kvernland og Sønner AS. Vår rullestolheis er et helt nytt hjelpemiddel for rullestolbrukere som skal transporteres 2 eller 3 etasjer, enten det er i sin egen bolig eller i et offentlig miljø. T. Kvernland og Sønner AS. 4344 Kvernland. Telefon 04 42 33 22. Unbelievable! Oh! Prøv lykken hos Blåsenborg Frukt og Tobakk, datatippespesialisten i Pedersgaden 9. Åpent fra 9 til 18.30, lørdag til 15, søndag fra 12 til 16. Blåsenborg Frukt og Tobakk, god parkeringsplass. Unbelievable! Stavanger Akvarieforretning, Kongsteinsgaten 4, Sorsenteret på Nytorget. Stavanger Akvarieforretning, Kongsteinsgaten 4, Sorsenteret på Nytorget. Alt til hund, katt, fugl, fisk, hest og smådyr. Besøk også vår avdeling Tropehuset i Kvadrat. Videokorner Verkskada 10, byens beste utvalg i nyheter. Bokstavtilbud kun kroner 19, gjelder alle filmer. 3 filmer i 3 dager, kun kroner 50. Videokorner Verkskada 10, byens beste utvalg i nyheter. Åpent til midnatt. Vannberg Maskinservice. Tunge og lette maskiner, akkurat når du trenger det. Vi har et bredt maskinutvalg, både for salg og utleie. Kom innom om vi står til tjeneste med det du trenger til jobben. Vannberg Maskinservice, Haugesundsgata 43. Hvor langt kommer du egentlig for 120 kroner i våre dager? Hos bruktbilutleie på Grannesletta får du leiebil i et helt døgn for kun kroner 120, inklusiv 50 km fri kjørelengde. Ring oss på telefon 65 51 76. Enten du trenger personbil, stasjonsvogn, varebil eller pickup. Bruktbilutleie på Grannesletta har åpent til klokken 22. Ring oss telefon 65 51 76. 65 51 76. Sylvester, butikken for kresne og kvalitetsbevisste kvinner og menn. Lekre sommerklær av rene naturstoffer, signert kjente designere. Med andre ord, stil, eleganse og komfort. Bruk bilbelte. Thank you.
En oppløftende nyhet fra T. Kvernland og Sønner AS. Vår rullestolheis er et helt nytt hjelpemiddel for rullestolbrukere som skal transporteres 2 eller 3 etasjer, enten det er i sin egen bolig eller i et offentlig miljø. T. Kvernland og Sønner AS. 4344 Kvernland. Telefon 04 42 33 22.